Velkommen til gudstjeneste her på Liastua. Det er jo fantastisk å se så mye folk, og det å få et så flott vær på Kristi Himmelfartsdag. Det er det jeg som blir solkrem, og ikke dere. Så hvis noen blir bekymret underveis her, så får dere komme med litt solkrem, så det har jeg ikke på meg i dag. Vi feirer mange ting denne dagen på Kristi Himmelfartsdag. Vi skal ha fokus på det at vi er på vandring. Vi skal jo høre litt om pilgrimsleden helt på slutten i dag av gudstjenesten. Det handler om å være på vandring, og det er vi jo alle sammen på en eller annen måte. På vandring, livet er en vandring, der vi stadig lærer noe nytt, der vi får noen nye utfordringer, der det er gode dager og litt dårligere dager. Det er livet, livet på vandring. Og så handler denne dagen også om det som skjer, som står i trosbekjennelsen vår. Det står at Jesus for opp til himmel. Hva i all verden betyr det? At han for opp til himmel, hva betyr det for oss?
er det som skjer på Kristi himmelfartsdag. Så begge disse tingene går litt inn i hverandre denne dagen. Dere har fått et program der liturgien står på denne dagen, og dere har også fått et eget ark som dere har skjønt med salmene. Og der er det noen kjente salmer og noen ukjente, så vi lærer litt underveis. Vi har fått en ny salmebok, og da er det noen kanskje litt ukjente salmer for noen av dere. Mange av de er knyttet til den fantastiske naturen som vi er en del av, det skaperverket som Gud har skapt. Hva inneholder suppen? Åh, det er mye godt. Grønnsaker og fisk. Blåskjell tok jeg opp i akkurat nå, helt til slutt, og så skal vi ha en dert fløte til slutt. Det å følge Jesus, det å bli kjent med Gud, er det største som finnes. Derfor er det å synge om ham, det å fortelle om ham, det å bli kjent med ham, det største som finnes. Så er det her denne dagen på Kristi himmelfartsdag. Nå heter ikke dagen det da, men det heter han nå. Og enda en gang skal troen og det vi kan forstå utfordres hos disiplene hos oss. Fordi etter Jesus hadde sagt det siste ord til sine disipler, så står det at han blir borte for det at han farer opp til himmelen. Er nå det mulig? Noen vil si at dette er en ganske fantasifull måte å avslutte historien om Jesus på. For ingen kan jo egentlig da finne ut om han virkelig for opp til himmelen. Først og fremst deg, Anne. Og jeg tror du i hjertet og fysisk utfoldelse overgår de alle sammen. Og derfor så har jeg på vegne av Fossum og Høybråten og Stamner
fått få lov til å overrekke deg en liten symbolsk gave. Og jeg vet du får så mye blomster, så det er gode ønsker med masse sånn sjokolade og deilig. Og så vet du det, når du tar med barnebarnet Camilla og på hyggetreff og på jordbasaren, og dere kjøper lodd, så vinner alltid Camilla, og noen ganger du med. Så derfor har vi lagt med to flakslodd, et til deg og et til Camilla, og håper du vinner en hel masse. Og skulle du ikke vinne det store millionen, så har du i hvert fall vunnet alle våre hjerter. Gratulerer med dagen. Jeg må få lov til å si noe jeg også. Tirsdags morgen, klokka var litt før 8, så kom jeg bort til Fossum kirke. Da var dørene åpne, og hvem stod innenfor og holdt på å vaske? Jo, det var Anne. Og når klokka var 16:30, så var jeg bortom der på nytt. Hvem var det som gikk da fra Fossum kirke? Ja, det var Anne. Det er Anne Lundhagen. Og det er ikke bare tirsdagen, men det er onsdagen og torsdagen og fredagen og lørdag og søndag. En fantastisk 90-åring. Gratulerer, Anne. Da skal vi ha et lite innslag til. Jan Arne Tangerud, som kommer fra Groruddalen historielag, og som skal si litt om pilegrimsvandring. Tusen takk. Nå er det slik at det er jo fantastisk fint hver dag. Så det passer utmerket at dere blir med meg på vandring langs Oldtidsveien over Gjelleråsen. Den turen den tar ca. 3 timer, og vi tar mange stopp underveis, så du blir ikke sliten i det hele tatt. Så det er bare å følge med meg. Der får du vite litt om bakgrunnen for pilegrimsleden. Jeg kommer til å si litt også om mange andre kulturminner som folk ikke er klar over, men som finnes langs pilegrimsleden. Men før det, nå har det lenge siden du har spist frokost og sittet stille her og hørt på, så er det veldig viktig at man har noe i magen før man går. Og derfor så har vi da laget vår tradisjonelle og berømte pilegrimssuppe. Så den blir nå servert der borte, og det er en fiskesuppe. Og dere er så mange at vi bør få dette her litt organisert. Og det, da tenker vi oss at dere kan gå liksom rundt sånn, og så komme inn fra baksiden der. Og så blir køen da lang, ikke sant? Og så kommer dere fram her. Og pilegrimssuppa, den er helt gratis. Så da er det bare å forsyne seg. Og selv om dere da... selv om dere spiser da den pilegrimssuppa, så behøver dere ikke være med på den pilegrimsvandringen, men det er veldig ønskelig. Velbekomme. Ja, hvordan har det gått? Ja, takk skal du ha for det.
Det går veldig unna. Her har vi hatt fire kjeder i forskjellige størrelser, og her kommer de og vil ha påfyll. Og da er det ingen sak for oss. Det var hyggelig at du sa det, at den var så god. Å, det var nydelig. Flott. Da trives vi.